Det er klart, hjertet slår litt hardere, spesielt de lille to tiendelene, før jeg slipper bommen. Så er det litt sånn, du kjenner på det. Det jeg liker er å kunne stå opp om morgenen og vite at nå skal jeg på jobb, og jeg skal bygge noe, og jeg skal fortsette der jeg slapp i går, og komme nærmere målet. Da. Hele prosessen med å bygge et hus er veldig givende. Du ser fra første svilla du legger til å reise vegger, du ser at det er framgang. Det som driver meg framover er et ønske om å utvikle meg hele tiden. Jeg har hatt lyst til å komme til toppen. Jeg har alltid likt å jobbe med hendene mine. Helt siden jeg var liten, så har jeg alltid bygd noe, laget noe, snekret. Det å være tømrer er jo risikabelt. Du holder på med mye ting som kan gå galt fort hvis ikke du har gode rutiner og peiling på hva du holder på med. Men vi får jo kurs og opplæring i HMS, og vi har et stort og trygt apparat rundt oss. Det er vernerunder annenhver uke, så de går og kontrollerer de også. Når det kommer til utstyret, så sjekker jeg det alltid når jeg ankommer hoppbakken, og at ting ikke er ødelagt eller knekt. Mentalt sett så skal du være til stede med det du holder på med når du holder på med verktøy. Kutting, skyting med spiker, pistol. Det er nødt til å ha fokus der og da. Du kan ikke vimse rundt og se på alt annet. Jeg vil ha utstyr som jeg vet er best, fordi da vet jeg at det er opp til meg selv, og da går det bra, fordi jeg har kontroll. Det å være tømrer er fysisk krevende. Det er jo tunge løft og ting over bakken og høyt opp i stillas. Men samtidig er det veldig viktig å tenke på at du skal utføre arbeidet riktig. Det er en stor belastning å drive med idrett og trene nærmere 1000 timer i året. Det å ha kolleger som er dyktige og flinke i faget som du stoler på, som du kan være trygg på og du vet stiller opp, det betyr egentlig alt. Jeg føler jeg trenger lagkameratene mine mest når det går i motbakke, når det er motgang. Fordi det er de første som er der og støtter deg når du sliter, og de hjelper deg over de tyngre periodene. I blokk 18 så opererer man i lag på 2 og 2. Det gjør at du får et utrolig tett forhold til makkeren din, og dere kjenner hverandre veldig godt. Man jobber mot samme mål, og du hjelper hverandre opp da, opp og fram. Det som kreves av meg er at jeg er veldig målbevisst, og at jeg gjør ting med kvalitet hver dag. Det som gir meg mestringsfølelse er å kunne se på slutten, mot slutten av prosjektet at dette her er bygd. Og dette her kan jeg være stolt av at jeg er bygd. Og det vil stå der i veldig, veldig mange år. Blokkvatnet. Vi bygger mestre.